begynte jo på søndag. Da hadde vi spor etter noen kristane som heter Djuberøyta litt lenger inne. Og vi hadde folk som sporet han da, men så begynte det mørkene som legget opp da. Og så reorganiserte vi i går og planla, og så sendte vi ut et nytt jaktlag i dag da, som hadde gikk på spor og brukte litt tid å lokalisere han. Og når jeg da kom på riktige spor, så gikk det som planlagt, og jeg fikk satt en postrekke og fikk han fram på post. Det en ung handel som kom fra Sverige, og det her vel cirka 42 kilo tung, og det ikke noen sånn veldig stor ulv, men det en handel, ung handel. Det var ekstremt dyktige de som var på jakt i dag og gjorde alt.